Et bedre sted. Skuespill av Stig Amdam. Stykket er basert på en sann historie og handler om arrestasjonen av 17 jøder i Bergen i 1942. Vi møter Cecilie og barna hennes Oscar og Bertha som kommer flyttende til Møhlenpris i 1940. Dramatiske hendelser tvinger dem til å søke tilflukt i storbyen. Her blir de kjent med den velstående familien Beyer og søskenparet Knut og Ninni. For å lese mer om boken, klikk linken under.